Sin tur till att hålla en appell, rusmissbrukarnes intresseorganisasjon. Og det er Eva Pai fra Rio. Ja, vær så god til deg. Hei, hei. Ja, som dere fikk høre, jeg heter Eva Pai. Jeg kommer fra Rio, rusmisbrukernes interesseorganisasjon. Vi er en landsdekkende organisasjon som består av kun tidligere rusmisbrukere, så det betyr jo da at jeg har jo da en bakgrunn som rusavhengig. Jeg vil takke på det sterkeste for at jeg får lov til å komme hit og snakke for dere i dag. Det betyr utrolig mye for meg. Dette er jo en dag for å minnes de vi har mistet i overdose og rusrelaterte dødsfall. Jeg er her for å snakke på vegne av brukerne, men som de fleste rusavhengige så har jeg også en erfaring som både pårørende og etterlatt. Jeg har selv mistet noen av de viktigste personene i livet mitt til overdose og rusrelatert dødsfall. Vi må huske at akkurat som det er med alle andre dødsfall, uansett årsak, så sitter det mennesker igjen som sørger over å ha mistet en viktig person som vi aldri, aldri vil se igjen. For bare noen få år siden mistet jeg selv en veldig viktig person i livet mitt, nettopp her i Fredrikstad. Jeg bærer med meg et sår som aldri vil gro. Det er et sår som jeg har prøvd å dekke til, jeg har prøvd å plastre det, jeg har prøvd å bandasjere det, late som det ikke er der. Men det funker ikke, det såret er der hele tiden, uansett. Jeg har gått med en enorm skyldfølelse. Jeg har gått med mange ubesvarte spørsmål som jeg aldri vil få svar på. Hvorfor da? Hvorfor skjedde det på den måten? Var det med vilje? Var det min skyld? Er dette en konsekvens av det valget jeg tok for oss den gangen for mange år siden? Skulle jeg ikke ha sagt de tingene jeg sa bare noen få timer før du trakk ditt siste åndedrag? Jeg vet ikke. Kunne det vært unngått? Kanskje. Tanken om at han døde helt alene på en så forferdelig og tragisk og totalt meningsløs måte er til tider uutholdelig. Når vi hører alle disse tallene i statistikken, så må vi huske at dette er mennesker som alle har en stor betydning for noen. Dette er verdifulle mennesker som fortjener bedre. Jeg er så takknemlig for at jeg ikke er et av tallene i statistikken. Det kunne jeg lett ha vært. Men jeg er så heldig at jeg får stå her i dag og snakke til dere om noe som betyr utrolig mye for meg. Dette er en ære. Jeg håper at mitt bidrag kan ha en eller annen form for betydning for de menneskene som fortsatt er i farezonen og som vi ikke ønsker å miste. For dette er også en dag til å tenke på hvordan vi kan forebygge overdoser og rusrelaterte dødsfall. En rapport fra EMC-DDA viser at i Europa så er det kun Estland og Sverige som ligger over oss i antall overdosedødsfall. I 2017 så lå vi på 81 personer per 1 million innbyggere. Det er for mange. Jeg vil gjerne berømme Fredrikstad, fordi dere har vært en av pilotkommunene i overdosestrategien. Og overdosestrategien er den største årsaken, tror jeg, til at vi nå ser at endelig så går overdosedødsfallene nedover. Dere deler ut Naloxon, dere lærer opp både hjelpere og brukere til å bruke dette her. Det redder liv. Switch-kampanjen, det er flere som velger å røyke heroin enn å initiere noe vi vet at reduserer overdosefaren. Dere deler ut rent brukerutstyr som også hindrer smitte av sykdommer, infeksjoner. Feltpleien, gull verdt, dere gjør så mye bra, og vi trenger disse lavterskeltilbudene, fordi selv om alle kan bli rusfri, så er det ikke alle som blir det. Men jeg vil snakke litt om hvorfor ruser vi oss. For, altså, jeg tenker, for oss så er det en virkelighetsflukt.
Men vad är det i den verkligheten till den person som är så uthållig att vi trenger att flykta? Det är det det handlar om, inte själva rusmedlet. Selvfølgelig er det digg å ruse seg en gang iblant, men hvorfor er det noen av oss som har større behov for å ruse seg enn andre? Vi står nå overfor en sterkt etterlengtet avkriminalisering av stoffer til eget bruk. Det er bra. Jeg vil gjerne sitere en kjent skikkelse på rusfeltet. Han heter Casper Di Napoli. Han beskrev det slik. Det handler om å slippe å bli jaget av politiet som om de har jaktløyve på de narkomane. Jeg synes det var en fin metafor. Men hvordan kan avkriminalisering bidra til å hindre overdosedødsfall? Altså, mange rusavhengige gjør ikke andre kriminelle handlinger enn nettopp det å innta illegale rusmidler. Man får likevel stempelet kriminell. Dette gjør noe med selvbildet, og det gjør noe med selvfølelsen. Altså, det gjør noe med den personen som allerede har et problem med å se seg selv i speilet. Fordi han eller hun vet at livet de lever ikke er akseptert av størstedelen av samfunnet. Ofte står det fortvilte familiemedlemmer rundt som vi vet veldig godt at vi sårer. Noe som igjen sårer oss, og som fører til økt rusbruk. Tilbake til dette her med virkelighetsflukt. Vi rusavhengige, vi har en fantastisk evne til å tro at vi er så jævlig spesielle. Men ofte ikke på en positiv måte. Og hva tror dere skjer når samfunnet står og peker på oss og sier det samme? Jo, det bekrefter nettopp det vi tenker om oss selv. Og skammen over å være en kriminell, en person som er så annerledes enn den ideelle samfunnsborger, forsterkes. Vi er ofte uønsket i sosiale settinger. Vi er uønsket i arbeidslivet. Enten om det handler om at vi har rulleblad, eller at folk ofte synes at rusavhengighet er skummelt i seg selv. Vi blir behandlet som den problemskapende, marginaliserte gruppen som vi selv vet veldig godt at vi tilhører. Men bare vent litt, er vi så innmari spesielle? Hvor mange her liker å koble av med et glass vin på fredag kveld? Hvor mange deltar på lønningspilsen? Rus er så utbredt at jeg har vanskelig for å forstå at det skal være så vanskelig å snakke om, og at rusavhengighet skal være så stigmatisert. Jeg tror det henger sammen med at mange fortsatt ser på rusmisbruk, og dermed også overdoser, som noe selvforskyldt, og at vi da er uverdige. Altså, noen av oss utvikler et problematisk forhold til rus. Men det gjelder ikke bare illegale stoffer. Alkohol og legemidler foreskrevet av lege står for enda flere dødsfall enn heroin, som oftest blir assosiert med overdoser. På grunn av trusselen om sanksjoner og stigma er mange redd for å be om hjelp til å håndtere sine rusproblemer. Mange ønsker å hjelpe personer som sliter med rus. Mange ønsker å bidra til at de får økt livskvalitet. Det er mange ildsjeler som jobber hardt for å tilby rett hjelp til rett tid. Men jeg undrer meg også over om den hjelpen som tilbys ikke alltid er ment for å hjelpe personen med rusproblemer. Kan det innimellom også handle om å skjerme samfunnet for en lidelse som ikke alltid ser så pen ut utenifra? Jeg sikter denne undringen altså oppover i systemet, ikke til dere ildsjelene. Men hvorfor skal en marginalisert gruppe mennesker presses lenger ut av samfunnet, helt i ytterkantene hvor rennesteinene befinner seg? Det vi trenger er å være en del av noe større. Vi trenger å være en del av samfunnet. Og vi er en del av samfunnet, og det må folk akseptere. Vi trenger å bli anerkjent som mennesker uten å gå rundt med en konstant følelse av skam. Vi har behov for mer raushet, mer forståelse og medmenneskelighet blant oss. Vi har også behov for at hjelpeapparatet sørger for at vi får den behandlingen som ligger i de politiske føringene. Vi trenger boliger. Vi trenger ettervern. Vi trenger akutte tilbud. Vi trenger sømløse forløp.
Veldig mange av disse overdosedødsfallene skjer der hvor det et brudd, for eksempel mellom avrusning og behandling. Overdosedødeligheten når du har hatt en pause fra heroin, det opp til 16 ganger høyere i denne overgangen. Det kan også gjelde når folk slipper ut fra fengsel og ikke har et tilbud som står der når de ute. Altså, ettervern, det kan aldri bli bra nok. Vi har mange gode tilbud, men vi har ikke nok. Vi trenger en meningsfull hverdag, som alle andre. Altså, ikke glem hvor ressurssterke rusavhengige egentlig da. Hvem andre det som jobber dag og natt for å få tilfredsstilt behovet sitt, for å få dop? Jo, det rusavhengige. Tenk om de får seg en jobb da. Tenk deg det. Jeg tror jeg har brukt opp tiden min nå, men, og vel så det. Jeg vil gjerne si tusen hjertelig takk for at jeg fikk komme i dag, og ønsker dere en fortsatt fin markering og en fortsatt god helg. Takk for meg.